jeg er trøtt i trynet i dag. Jeg har allerede gått ned i min første kaffe for dagen. Jeg sier for dagen, for i dag tror jeg det blir mye kaffe. Hallo og velkommen tilbake. Hvis du aldri har vært her før, så heter jeg Sandra. Og jeg er sånn litt over gjennomsnittlig glad i kaffe. Kaffe er seriøst det som får meg opp av senga. For det er sånn, du vet når du ligger i senga er litt sånn, jeg vil ikke, jeg vil bare bli her. Og så kommer jeg på sånn, det første jeg gjør når jeg står opp er å lage meg en iskaffe eller kaffe. Det ene og alene, 99% av alle dager, er det som får meg ut av senga. Jeg drev å tease litt til det her på Instagram og spurte om dere kanskje skjønte hvem det var. Og jeg vil si sånn 90% gjettet riktig på at det var Espresso House dette samarbeidet var med. I dag så skal jeg også jobbe som en barista en hel dag hos Espresso House oppe på Amfi Ullevål. Altså dette her er en drøm som går i oppfyllelse. Jeg tror, jeg kødder ikke, hvis YouTube går skikkelig dårlig, så tror jeg det er barista jeg vil, bli. Jeg synes det er så fascinerende. Jeg elsker kaffe og alt med kaffe. Jeg har også fått mulighet til å teste dette kaffeabonnementet, som er helt genialt. Altså, det er sikkert mange av dere som vet om det fra før, for jeg føler de bare, jeg har ventet på det her så lenge, så når det kom så var jeg sånn, det er et abonnement hvor du abonnerer på kaffe, rett og slett. Det er tre forskjellige abonnement, tre forskjellige priser som inneholder fra liksom bare kun sort kaffe og te, til liksom litt mer, og så har du den spesial som har det meste. Og det koster heller ikke mer om du skal ha spesialmelk som havre, soya, mandel, you get the drill. Jeg kan ta og legge en link under, sånn at om dere er interessert og har lyst til å lese mer om de forskjellige abonnementene, om det er noe som kan lønne seg for deg, så er det bare å trykke seg inn på den. Eller har dere noen spørsmål, så kan dere også selvfølgelig bare spørre meg. Jeg synes det er helt genialt. Jeg har hatt det nå litt over en måneds tid, tror jeg. Du kan hente deg en ny kaffe i ditt abonnement hver andre time. Jeg sjekket akkurat klokka, og nå må jeg ta og få på meg trynet og kle på meg og egentlig ta turen opp til Ullevål Amfi. Jeg tror nesten jeg må ta og bestille meg taxi, så mye som jeg har skravla nå. Da er det bare å henge med. Om dere har lyst til å se hvordan jeg klarer meg, eller om jeg i det hele tatt klarer meg som barista i dag hos Espresso House. Ta-da! Outfit of the day! Nå skal jeg egentlig bare ta og bestille taxi og pakke baggen min, og så tar vi turen opp til Espresso House. Jeg gleder meg så mye! Hei! Da har jeg kommet meg til Espresso House Amfi, og dette er en veldig ny Espresso House, så det er veldig sånn fresht, ser veldig bra ut her. Så nå sitter jeg egentlig bare og venter på en som skal sette meg i gang, rett og slett. Og det lukter så godt her, jeg har bare lyst til å bestille kaffe med en gang. Tenk om jeg ikke klarer å lage en eneste kaffe. Vi får se! Da har jeg fått meg uniform. Jeg har fått både forkle og t-skjorte. Jeg håper jeg får beholde det. Det morsomste er jo korke. Dette her er en IQ-test av hvordan man skal få på det her. Er det knytemann eller kanskje? Outfit of the day! Jeg føler meg så, nå føler jeg meg så profesjonell. Jeg kommer meg ut og skal møte Eskil, som er master barista. Som er det høyeste av det høyeste, om jeg ikke tar feil. Virker som en utrolig, utrolig fin fyr. Da er det egentlig bare å kaste seg ut. Jeg er så spent. Det her står det jo prett. Det er mat. Spennende. Jeg har gjort det feil. Du skal ikke kvele deg selv. Og man skal ikke kvele seg selv. Dette har du gjort før. Forsetter på plass. Det er så bra. Vi ser jo kjempebra ut. Dette er Eskil, forresten. Ja. Du er masterbarista. Det stemmer. Så du skal også hjelpe meg i dag. Du skal bli vår nye superstjerne. Du har høye forventninger til meg. Jeg føler jeg står på feil side, jeg. Ja, der var det en kunde. Nå har jeg fått på meg en sånn her, så jeg tror liksom folk til en viss grad skjønner at jeg ikke jobber her, eller at jeg er nybegynner. Målet er å ta en ordre eller to i løpet av dagen, men nå har vi akkurat kommet oss inn i gjerdet her, så jeg tror vi venter litt med det. Da tenker vi bare sette i gang med, altså, så blir vi bort til den store, skumle espressomaskinen. Tenk å ha en sånn hjemme. This is where the magic happens, rett og slett. Den er ikke så billig. Her kan jeg. Det er en fin bil vi har foran oss, rett og slett. Ja, ikke sant? Og da tenker jeg vi skal begynne med det vi alltid begynner med når vi er noe nye på jobb, og det er å lære seg å lage espressomaskinen. Ja! Det er sånn det viktigste vi lærer å lage. Her er håndtak. Det er inni her espressoen sitt å lage. Kverna, espressokverna. Dette er en tamp. En tamp? En tamp. Ok. Som vi bruker til å tampe kaffen, eller presse ned espressoen. Nice.
Vel, men det var det egentlig ikke. Og da er liksom shotten i gang. Da er shotten i gang. Se der, ja. Hello and welcome to my Barista Course 101. Ok, jeg husker jo nesten ingenting, jeg. Starte med, i hvert fall, å ta ut den gamle espressoen. Jeg er så redd for å bare miste hele dritten her ute. Trak den litt. Skal ta vare på ryggen vår. Ja, ja det er jo noe, da. Det er noe! Den, ja. Nå skal den helst komme på 25. 20. 20, det er ikke... Da må vi bare presse litt her neste gang. Ok, jeg skal smake på min egen espresso. Skal han lage den også, skal jeg se om jeg merker forskjell. Jeg smaker forskjell. Ja, den er litt vittig. Det funker her. Jeg bare prøver å snike meg så mye kaffe som mulig. Så har vi da han sin. Oi, jeg merket det. Den er mindre bitter. Jeg hadde presset min litt for svagt, og så var han sin perfekt, og derfor ble min mye bitterere. Det er en start. Dette har jeg gjort så mange ganger. Der har du din første islatte. Jeg måtte bare snikke meg inn på bakrommet her for å smake på min første islatte. Det var ikke så dumt. Da skal vi bie oss ut på det jeg har gruet meg kanskje mest til. Melkestiving. Mange som sier at, oi, det ser så lett ut, men når de først prøver det selv, så er det ok. Du skal aldri ta her, den er veldig varm. Bare her. Ja, ok. Blås ut litt, så vi får ut gammel melkereste her. Kjør på. Så da tørker vi av steamrøret med en gang, så ikke det rekker å brenne seg fast. Jeg må se på meg, jeg kommer til å brenne meg. Ja, men du har forsikring. Skal du sette i gang her nå? Jeg har livsforsikring. Ja, det er det. Der, vet du. Nei, termometer. Termometer, ja. Er vi klare? Ja. Ah, ok. Ja. Ja, ser du termometret? Det har vi. Det skal måle melka, ikke lufta. Den er helt nydelig. Fy faen. Du får en koffeinshot begge to. I dag så har vi jo både gått gjennom først espresso-shotten. Det er veldig... basisen i kaffen. Jeg tenker kanskje ikke på det, men det er så utrolig mye som spiller inn for å få den perfekte espresso. Jeg vet ikke liksom hva jeg så for meg, men jeg så ikke for meg at det egentlig var så... Altså, det handlet så mye om detaljer, egentlig. Nei! Så lite som utgjør så stor forskjell. Det som vi liker å si, det er jo et hånd... Det er håndkraft. Nei, håndverk, men nei. Ja, det er håndkraft også. Det er håndkraft også, så er det på like linje som å male... eller tegne. Ja, absolutt. Også kaffekunnskap, og det er en kunst. Kaffekunst. Ja, absolutt. Så lagde vi islatte. Og det er jo, så lenge du kan dra espresso, så er det melk og isbitter. Så det blir den her. Og så gikk vi over til det jeg har gruet meg mest til. Altså, jeg var så redd for å brenne meg på den der steameren. Så nå trenger jeg bare egentlig å øve, så er jeg ansatt hos espresso. Ja, du får ikke lov å dra herfra nå, vet du. Nei, nå skal jeg jobbe utskift i verden. Jeg bare har så stor respekt for barista. Og jeg skal aldri liksom være en utålmodig kunde igjen. Ha det! Takk for meg! Da var vi ferdig da. Jobba, ja. I like måte. Takk for tålmodighet. Det er bare å oppsøke deg på Espresso Saga. Den ved Nasjonal. Ja. Hvis dere har lyst på premium kaffe. Da ses vi snart der. Da ses vi! Ha det! Ha det! Hallo! Da har jeg kommet meg hjem, ikke bare fra Espresso House, men også... Kapow! Jeg har fått den siste vaksinen! For en dag! Jeg har voia, og jeg griner så mye, eller det renner så mye fra øynene mine når jeg voier. Nei, jeg har lært så sinnssykt mye, og jeg elsker Espresso House. Nå tenker jeg ta det helt med ro resten av dagen. Kjenne litt på hvordan det blir med denne siste dosen av vaksinen. Man hører jo litt forskjellig, men jeg velger å være positiv. Jeg tror det her kommer til å gå kjempefint. Jeg har hvertfall koset meg utrolig mye i dag. Det har vært verdens mest lærerik dag, og det har vært så hyggelig. Jeg har møtt så mange hyggelige mennesker. Jo, og forresten, jeg og Agnete fikk det vi var på visning på. Hvis dere ikke skjønner hva jeg mener, så var det forrige video eller noe sånt. Videoen med meg og Agnete, hvor det står videre på visning. Vi fikk det! Som sagt, så mye positivt som har skjedd i dag. Det er en skikkelig, skikkelig fin dag, og ikke minst fått
vaksinedose nummer 2. Jeg håper dere synes det var litt interessant å se meg teste dette her. Vil dere ha noe lignende i fremtiden? Vil dere ha mer med Espresso House? Så er det bare å kommentere forslag nede i infoboksen. Jeg håper du har en superfin dag, og at det heller ikke er sånn kjempelenge til vi kanskje ses igjen. Ha det!